Hei, jeg heter Gry Hammer, og velkommen til min podcast. Her vil jeg ta opp tema jeg brenner for, og som jeg mener vil bidra til å øke bevisstheten om et bærekraftig liv for mennesker, dyr, natur og moder jord. Kanskje vil flere av gjestene jeg inviterer utfordre oss til å se på livet våre og været vår på nye måter. Det er i alle fall mitt mål. Tusen takk for at du vil lytte til min podcast. I dag har jeg med meg en gjest som er veldig flink på det som går på avhengighet og sukker, nemlig Bente Josefsen. Velkommen. Takk, Gry. Veldig hyggelig å bli invitert til podcasten din. Du kom ut med en ny bok i januar. Det stemmer. Som heter Sukkerdetox på 14 dager. Det er riktig. Og så har du tidligere gitt ut en bok som heter Sukkeravhengig. Det er riktig. Mm. Og det er sånn jeg kjenner deg. Du er hun her sukkeravhengighetsdama. Ja. Jeg kan leve med deg, Gry. Ja. Du har hatt en veldig klar og tydelig stemme, og jeg vet du har hjulpet mange. Kan du fortelle litt om hvordan det ble så viktig for deg å formidle dette her budskapet om avhengighet rundt sukker, og hva vi kan gjøre med det? Ja, det er en kombinasjon av mine egne erfaringer, men også hva jeg har sett og oppdaget da, som et stort samfunnsproblem. Og det var slik at jeg selv har, hvis jeg ser tilbake til barndommen, da, så var det en episode med meg og sukker som det ble liksom mye ledd av den gang da, ikke sant? At jeg var hun som klarte å tømme 3 sjokoladekalendere for eksempel 1. desember, for jeg hadde 2 storsøstre. Var det fordi at dere måtte kappes om å bli ferdig, eller var det? Klarte ikke du å styre deg? Mest sannsynlig så klarte jeg ikke å styre meg. Jeg var 3-4 år og ble funnet 1. desember med å ha spist opp 3 sjokoladekalendere. Det er ganske utrolig. Så jeg var liksom det barnet da, som var ustoppelig når jeg fikk liksom, tilgang til mye sukker. Da. Mm. Og det var flere slike episoder i barndommen som jeg med den kunnskapen her i dag forstår på en helt ny måte at det var et tegn på at det var noe med meg. Men da vi vokste opp på 70-80-tallet, så var det jo ikke den tilgangen til sukker som det er i dag, og det tror jeg egentlig at jeg skal være veldig glad for. Så jeg var jo ellers frisk, slank, det var ingen som på en måte var bekymret for meg da. Mm. Så det var liksom først da jeg kom i 20-årene at det begynte å bli et problem for meg da, ikke sant? At jeg merket at jeg hadde flere episoder da, hvor jeg var ute av kontrollen, jeg først liksom begynte å spise sukker da, ikke sant? At jeg stadig liksom, gikk rundt på sånn evig søsug, eller craving, som jeg kaller det, ikke sant? Mm. Men hadde da likevel sånn noenlunde under kontroll, det ble ikke et stort problem for meg, men jeg endte jo opp med å ha mange år som sånn jojo-slanker egentlig, altså jeg gikk opp og ned sånn 10 kilo egentlig i veldig mange år da. Men så var det først liksom da jeg kom i midten av 30-årene, jeg ble mamma, og det her sånn virkelig begynte å eskalere og bli et stort problem for meg da. Og underveis her så hadde jeg også studert ernæring, så jeg hadde på en måte mye kunnskap, og det med helse var jo viktig for meg. Jeg ønsket å ha en god helse, og jeg spiste egentlig sunt, men så gikk jeg sånn på disse godtesmellene ved siden av. Mm. Jeg kunne ikke forstå hvorfor jeg med all min kunnskap da, og med verdiene om helse, og likevel ikke klarte å ha kontroll på hva jeg spiste av godteri da. Så til slutt så kom jeg over tema sukkeravhengighet, og tenkte jeg, wow! Dette er som å lese om meg. Altså jeg fikk liksom alt å stemme. Kan det egentlig være forklaringen på at jeg ikke klarer å regulere inntaket? For alle snakker om det med å spise alt med måte, men alt med måte, det fungerte ikke for meg. Og så var det ingen i Norge som jobbet med det her, så jeg måtte selv til Sverige for å få hjelp, og det endret jo egentlig hele mitt liv. Bare jeg skjønner hva er dette her handler om, og hva jeg gjør for å få kontroll på det her, blir jo på en måte en gavepakke for meg. Så kom jeg hjem til Norge og begynte å leve på en måte et nytt liv, og fikk jo helsen tilbake, jeg fikk ro i hodet rundt liksom dette med sukker og så videre. Men du, kan jeg få spørre deg før du forteller videre, hva var det du fikk hjelp til i Sverige, og på hvilken måte? Jeg fikk jo kunnskap om hva sukkeravhengighet er, og hva slags, liksom, altså, hva må man gjøre for å leve i det man kaller en tilfristning fra en sukkeravhengighet, da, for det her blir på like linje, som for eksempel ha en avhengighet til alkohol, ikke sant? At du kan være aktiv i din avhengighet, det vil si at da driver du og ruser deg, og så kan du komme i tilfristning, ikke sant?
Men så er jo dette her er jo så mye mer komplisert når det mat enn faktisk alkohol, for du vet jo når du drikker, eller ikke drikker, det er så tydelig skille. Men når det gjelder dette med sukkeravhengighet, så gjelder det ikke bare det, altså godteriet, men det gjelder jo også øvre raske karbohydrater som omdannes av sukker i kroppen, ikke sant? Så du må på en måte forstå, hva må jeg spise for at dette belønningssenteret mitt skal kunne roe seg ned, og at jeg skal leve i en stabil tilfristning fra min sukkeravhengighet, da. For den som sukkeravhengig må får stadig påfyll av smågodt eller disse raske karbohydraterne som du snakker om, for å få den følelsen av å få ro, midlertidig ro. Ja, eller fjerne et ubehag som egentlig ikke skal være der. Det, ikke, det gir egentlig ikke så veldig med velbehag heller etter hvert. I starten gjør det det. Men etter hvert så avtar velbehaget, da er det mer at man kronisk går rundt, men kaller det uro opp i hjernen. Da. Mm. Så det er en måte å bli kvitten på, det er å da fylle på med enten da, sukker eller øvre raske karbohydrater. Så kom du tilbake igjen til Norge, og det ble bedre, og bedre dag for dag. Det ble bedre dag for dag, og så tenkte jeg at det er jo helt vanvittig at ingen jobber med det her i Norge. Så antydes det at kanskje så mange som en fjerdedel av befolkningen faktisk lider av det her, og så var det ingen i Norge som jobbet med det her. Og jeg tenkte, det går jo virkelig ikke an. Så da bestemte jeg meg for å studere avhengighetsmedisin med spesialisering på sukkeravhengighet, og da etablerte jeg selskapet Frisk uten sukker etter det. Hvor får man tak i den kompetansen? Når du sitter i Norge og vil spesialisere deg på et sånt tema? Altså, internasjonalt så er det jo flere muligheter, blant annet bort i USA, men jeg har valgt å ta min utdannelse hos Bitten Jonsson, som holder til i Sverige. Fikk du noen aha-opplevelser når du studerte avhengighet? Ja, virkelig. For en ting er å skjønne dette med sukkeravhengighet, men ikke minst det med å skjønne hvordan alle avhengighet henger sammen, for vi har jo bare ett belønningssenter som kan utvikle avhengighet, da. Og de som har en sukkeravhengighet har også en tilbøyelighet til å få det vi kaller andre utløp for avhengighet. Da. Og det ser vi et veldig tydelig mønster på at mennesker som for eksempel er avruset fra alkoholavhengighet, da, hva gjør de etterpå? Jo, de sitter og spiser store mengder sukker, for det flytter seg fra det ene til andre hvis man ikke lærer om hvordan denne helheten henger sammen. Mm. Hva kan du gjøre for å komme deg ut av avhengighet? Altså, det første man må gjøre, det er jo å få kunnskap. Uten kunnskap så er du sjanseløs. Man må få en innsikt. Dette er faktisk en sykdom i belønningssenteret, så du må på en måte sette deg inn i hva handler dette her egentlig om. Og så må du få konkrete verktøy, og når det gjelder sukkeravhengighet, så må du forstå hvordan kosthold må du ha for å roe ned belønningssenteret ditt. Og så må du på en måte håndtere og administrere livet ditt litt på en litt ny måte. Du må ta hensyn til blant annet søvn, stress og så videre, for det er ting som kan utløse at man får det som kalles et tilbakefall. Og så er det med fellesskap med likesinnede, det er noe som er anbefalt uansett type avhengighet man måtte ha. Hvorfor er det fellesskapet viktig? Kanskje man hauser hverandre ned igjen i sukkerrusen igjen? Det kan man hvis man ikke har bevisst fellesskap. Ja. Ja, så det er viktig, sant? Hvis man er, altså man kan absolutt søke, dette blir litt sånn drikkekompiser, så kan man ha spisekompiser, mange har jo det. ikke sant? Ja, det var det jeg tenkte på. Ja. Definitivt. Ja. Men det er klart at hvis du har to stykker som har tatt til seg samme kunnskap, og har samme intensjon om å komme seg i tilfredsstillende for en avhengighet, så har man jo på en måte en fellesnevner og kan backe opp hverandre. For grunnen til at fellesskap er så effektfullt, da, det er jo for at det, spesielt dette med sukkeravhengighet, det skjønner dessverre ikke om verden så mye av enn så lenge. Mm. Så det som, hvis du tenker deg en som er avruset fra alkohol, da, så kommer et selskap, og så sier de nei takk til et glass vin, og forklarer hvorfor, så vil jo de aller fleste si, åh, ja, men, åh gud, ja, det forstår jeg godt, så flink du er, liksom. Men kommer man i selskap med en sukkeravhengighet og sier nei takk til for eksempel en kake, så blir man møtt med, ja, men så streng kan det jo ikke være, ikke sant? Man kan kanskje være rigid, det kan jo ikke være bærekraftig, det er jo lørdag, eller det er bryllup og så videre, ikke sant? Og en sånn avhengighetsstjerne vil kunne kjøpe det argumentet. Ja. Og så får man dette mennesket ut på glattisen. Ja, jeg lider ikke av sukkeravhengighet, men jeg var i et 50-årslag her, og jeg åt 3 ostekakestykker med innlevelse og patos. Men jeg følte meg veldig uggen etterpå. Ja. Faktisk hele dagen etterpå. Nettopp. Den var så steikende god, skjønner du? Og når jeg, når jeg er tydelig, eller du trenger egentlig ikke være så tydelig heller, før trodde jeg at det skulle være litt sånn tydelig, nå tenker jeg på det kostholdet som jeg anbefaler, ikke sant, og prøver å holde meg unna sukker, så tidligere så var det jo mer sånn at jeg fikk sånn misjonsbehov for å forklare deg hvorfor dette her ikke var bra for meg, og egentlig da indirekte overfor de andre, men den der også lærer seg å bare, nei, stopp, sett en grense for seg selv uten at den på en måte må
fortelle det til hele verden da, det er jo også en nøkkel for meg å få fred i min beslutning, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, virker det for det. Altså, at man ikke selv gjør et så stort nummer ut av det. Man trenger, altså man har jo ikke, egentlig ikke noe forklaringsplikt, ikke sant, mm. i utgangspunktet. Så jeg anbefaler de som måtte gå i vår kurs og program at forklare minst mulig, for det da unngår du ofte å komme inn i diskusjoner. Ja. Og det ikke sånn at alltid, alle andre så mye opptatt av hva du spiser heller, ikke sant? Nei, ikke sant? Folk stort sett opptatt av seg selv. Ja. Det jo det. Ja. Ja. Så man trenger jo ikke på en måte, altså, man trenger ikke å komme med lange forklaringer og avhandlinger, det holder å si nei takk. Ja. Eller hvis du sitter rundt et middagsbord, så kan du sende et fat videre. Ja. Om du ikke der ting du spiser, ikke sant? Ja. Og da kan man jo avverge ganske mange diskusjoner. Ja, ikke sant? Mm. Man kan det. Hvordan er det mulig å få en sukkeravhengig? For det er jo en kultur rundt dette her, at vi skal kose oss så fryktelig med smågodt og kake og fellesskap. Fellesskapet vårt er veldig preget av at vi skal kose oss med mat som ikke er spesielt sunn mm. for oss. Definitivt. Hva er dine tanker rundt det? Nei, jeg ser veldig mange paralleller til denne historien om røyk, faktisk, som jeg synes er ganske interessant. For jeg kan du huske da denne diskusjonen om røykeloven kom opp, ikke sant? Jo, jo, jeg husker kjempegodt. Jeg røkte jo med innlevelse og patos også. Ja, du gjorde det, ja, ikke sant? Ja, ja, og snuse. Det er min avhengighets akilleshæl. Ja, det er nikotin. Mm. Og husker du hva som ble sagt den gang da som en motargument mot å innføre røykeloven? Altså, det ødela jo for fellesskapet. Ja, for at, kos. Ja, kos. Mm. Hvordan skal vi da være sosiale? Mm. Det diskriminerende. Mm. ikke sant? Mm. Så kan de ikke røykerne ta hensyn til røykerne? Ikke sant? Mm. Det har blitt veldig mange den type argumenter. Og jeg ser at man bruker veldig mange av de samme argumentene i dag om sukker. Ja. At det, for å være sosial i dag, så er det sukker som gjelder. Mm. Den gangen da var det røyk, nå er det sukker som gjelder. Men det man et og drikker, eller inntar, i munnen, holdt jeg på å si, for mat eller drikke, det har jo alltid vært en kulturell greie som binder oss sammen. Ulike familier, ulike matkulturer, ulike land, ulike matkulturer og drikkekulturer. Det er jo mange som blir overrasket når de ser den norske drikkekulturen, for eksempel, av innvandrere som kommer ut og sier hva himmelens navn er det så her holder på med. De drikker jo med høyre og venstre arm og pærefulle, liksom. Ja, det er riktig. En vikingkultur. Så har vi erstattet det med en slags felles ilandskultur, der vi skal ete veldig masse raske karbohydrater, eller ultraprosessert mat. Og du skriver litt om det i den nye boka din. Hva er tankene dine rundt det? Nei, det er klart at det er jo helt riktig som du sier, Gry, at det har blitt en sånn kultur. Og det som er nyttig å være bevisst på, er at jo, mat har jo alltid vært noe kulturelt rundt. Og det kan være bra, ikke sant? Men forskjellen er blant annet kvaliteten på mat i dag versus for en del år siden med all den ultraprosesserte maten som vi sikkert kan si mer om. Og det andre er også at i dag så er det noen holdninger knyttet til sukker, at det har blitt en hverdagsglede. Mm. Ikke sant? Da vi var barn, så var jo det noe vi spiste på lørdager, ikke 7 dager i uken. Og alle tenker, men er det så nøye med den der ene bolla da? Eller en is ekstra, det er sol, det er sommer, eller om barnet får 2-3 is, det er jo vi har ferie, ikke sant? Men så har man jo ferie x antall uker. Og jeg er selv mamma til en 10- og 12-åring. Og jeg ser jo at så har de vært på en håndballtrening, og så kan de få for eksempel vafler som kveldsmat med syltetøy og sukker, for de har jo vært så flinke å trene. Mm. Og så er de bursdagen dagen etterpå, og så på skolen dagen etter der igjen, så har kanskje læreren med kake, for at da er det en eller annen bonus for dem de har vært så flinke. Og sånn er samfunnet bygd opp nå. Og det vi også ser er jo at spesielt barn da, når vi er inne på det sporet, er at i dag så har barn tilgang til penger også på en annen måte, for de har barnevips, de har bankkort og så videre, så de kan også selv gå og kjøpe seg en del. Det er ganske vanskelig for oss foreldre for å regulere det her 100%. Da. Veldig. Og i tillegg så har vi da reklamen, sånn som Freia for eksempel har reklame nå, med bilder av melkesjokolade og for eksempel firkløver, hvor det står under hverdagsglede. Hm. Og da kan man lure på, for noen år siden så hadde det mest sannsynligvis stått under lørdagsglede, men nå står det hverdagsglede. Ikke sant? Og de som tror at de er upåvirket av det her, tror jeg egentlig er ganske naive, for at du, uansett om du vil i deg, så blir vi faktisk påvirket av markedsføringen som er i samfunnet, at det sniker seg inn i ubevisstheten. Og vi ser det jo da i handlingsmønster nå, at veldig mange spiser sukkerting altså hver dag, eller mange dager i uka. Så er det noe med hvordan det blir markedsført, som du sier. Fordi det jeg husker når jeg var yngre og mindre,
Og ungene var mindre, var at kjøpte du en firkløver sjokolade, så var den jo tynn, og så var den jo kanskje 10 centimeter, 8 centimeter lang og 3 centimeter bred. Og nå slåss jo Nille og Rema og Kiwi, alle disse her ja, kjedene om å selge disse gigaplatene så billig og så mange som mulig. Så det er noe med den mengden også til en så tilgjengelig pris. Definitivt, og vi ser det ser vi også dette med, nettopp som du sier det med mengden, at ting har blitt større, for at det, da vi var barn så var jo, hvis vi gikk på kiosken da, så kjøpte vi smågodt, ikke sant, så først så stod du som en dame eller mann bak en luke så peker på hva vi skal ha for 10 euro og 50 euro og så var det på en måte små kremmerhus, så det var begrenset altså når det var fullt, så synes vi at vi hadde mye godteri, men det var jo begrenset mengden likevel. Og så har jeg gjort noen demonstrasjoner noen gang på foredraget jeg har holdt, og jeg har liksom vist det her i praksis, at hvis du går inn på en butikk i dag, sant, de godteposene som er i dag, til smågodt da, spesielt, de er jo veldig store. Så hvis du tar den godtemengden som du får plass til i et lite kremmerhus og putter over den store posen, så det skjuler jo ikke bunnen engang, og da folk stopper jo ikke der. Nei. Ikke sant? Og det, vi vet at det som er kjøpt, det blir jo spist. Mm. Og så har vi også, som du sier, ikke sant, det med Nille og så videre, at det kommer inn på stadig nye arenaer. Da. For at det har jo vært på Nille en del år, maks på plantasjen og så videre. Men nå eskalerer det en ganske sånn hurtig fart, at det også kommer inn på lekebutikker. Det var jo en Ringo-butikk på Vestby senter nå, som skrøt litt av at det nå fikk et nytt lokal, og nå satte det av større plass til godteri, fordi barna ønsket det. Selvfølgelig er det det. Ikke sant? Veldig overraskende. Og vi ser at det kommer inn på klesbutikker, ikke sant? Det kommer inn på altså, stadig nye arenaer. Ikke sant? Og jeg synes kanskje det mest absurde er at de har godteri på apoteket. Ja! Som skal hjelpe oss med helsen. Før jul og sånn. Når du sier det, så var det masse sånn godterigreier som vi kan kjøpe og skal kose oss med før jul. Det var sånn fylte mandler og draperte mandler og kanskje det var mandelen som er alibiet, at mandelen i seg selv er sunn, og så kan du jo ha masse rart rundt den. Virkelig, så er det, og det var jo mye sjokolade. Det er sjokoladeting, og det er mer rundt jul, men de har det året rundt. Forskjellen da, er at det ser jo liksom litt mer delikat ut, for det er jo gjerne liksom litt dyrere ting som er pent innpakket, men det er fortsatt godteri. Samme ingrediensklista nesten. Det er det. I større eller mindre grad i alle fall. Hvorfor tror du det er blitt sånn at det har sneket seg inn på alle disse arenaene der de i utgangspunktet ikke hører hjemme? Altså, det er litt interessant, for vi har jo utfordret blant annet Maxbo og plantasjen på det å fjerne sukker ved kassa. Mm. Og vi fikk faktisk plantasjen litt på å gli. Men argumentet er jo at det er veldig lønnsomt, og det er veldig lett å få til impulssalg av sukker. Ja. Så derfor så sitter det langt inne for dem å gjøre noe med der. Mm. Mm. Pengene snakker. De gjør det. Mm. Så jeg håper, hvis noen fra plantasjen hører på, at dere kommer på banen igjen. Og er forbilledelige. Ja. Men føler du at du er blitt litt sånn tantesur? At du blir oppfattet som det? Er du litt sånn streng med ungene dine? Hvordan blir du oppfattet av omgivelsene og venner og familie? Ja, altså det jeg prøver å formidle er at jeg vet jo at som på samfunnsnivå så vil det være helt umulig å fjerne alt sukker, og det er ikke det som heller er mitt budskap. Det jeg prøver å si noe om er at vi har gjort fått en normalisering da, av sukkerinntak, vi har fått en normalisering av livsstilssykdommer som er helt på bærtur. Mm. Vi må rett og slett gjøre noe med det, for i dag så har vi sånn at statistikken sier at 70% av de voksne og 25% av barna i dag har livsstilssykdommer. Det er jo ikke bare bærekraftig gry. Men da mener du at det er en sammenheng mellom sukker og det livsstilssykdommene vi har? Ja, du sier ikke at det er jo selvfølgelig ikke hele svaret. Det er jo komplisert og sammensatt, men at det kanskje er den enkeltfaktoren vi enklest kan gjøre noe med, da, ikke sant, som er så åpenbar. Og i forrige uke så var jeg invitert til en sånn rundbordskonferanse i regi av Nasjonalforeningen for Folkehelsen, sammen blant annet UNICEF, Redd Barna, tannlegeforeningen og så videre, hvor vi diskuterte nettopp en tiltak som skal til i fremtiden. For det man ser er at det som er spådd nå er at innen 2035 så er antall barn med overvekt og fedme doblet globalt om vi ikke gjør noe med dagens situasjon. Mm. Det er ganske alvorlig. Og da kan man godt kalle meg Tante Sofie, men det jeg mener er at det jeg snakker om er jo ikke strengt, det er strengt tatt nødvendig. Mm. Det var godt sagt. Takk.
Kan du si noe om hva slags tiltak man kan gjøre for å... Ja, altså, det her med at sukker har blitt så normalisert, hvilke tiltak kan man gjøre for å få det til å bli mer unormalt igjen? Ikke sant? Det her er det egentlig ganske mange, mange ting man kan gjøre, men jeg tenker at det jeg har skjønt på min reise med mitt selskap Frisk uten sukker, er at jeg kan ikke bare snakke til enkeltpersoner som jeg har gjort i flere år, da, med å tilby kurs og foredrag og bøker og så videre. Jeg må løfte det her opp et høyere samfunnsnivå. Vi må gjøre begge deler. Da. Mm. For at på den ene siden så må den enkelte for å navigere i dagens samfunn, hvor vi blant annet vet at 74% av all innpakket mat er i dag tilsatt sukker. Så skal du unngå det da, eller redusere inntaket av det tilsatte sukkeret, så må du faktisk ha kunnskap. Sant? Så vi må på en måte ut med kunnskap. Men for å få mulig, altså, hvis du Gry, skal kunne gå på en butikk etter hvert da, og kjøpe mat som ikke har tilsatt sukker, så må også matvareprodusentene ta ansvar for det her. Så vi har så startet en dialog også med matvareprodusenter, og så utfordrer vi politikerne, ikke sant? At vi må ha en annen regulering av denne bransjen som er på ville veier i dag med både markedsføring og alt det tilsatte sukkeret. Føler du at dere blir møtt, eller føler du deg som en sånn irriterende element? Det har skjedd en dreining, faktisk. Altså. Jeg opplever at definitivt begynner å skje ting. For jeg har dialog blant annet med Stortinget, vært i flere møter der, så de er interessert i å kanskje teste ut boken min sukkerdetox på 14 dager, mm-hmm. på en gruppe politikere, og knyttet opp mot den nye folkehelsemeldingen som er rett rundt hjørnet. Tøft. Så det er veldig gøy. Ja. Og så har vi vært i møter med Nasjonalforeningen for Folkehelsen, og var jo da invitert til denne rundbordskonferansen der. Vi har vært i møte med helsedirektoratet, med Eat Foundation, og så videre. Så jeg merker at vi begynner å bli tatt på alvor. Dette jeg synes det var veldig kjekt å høre, at du står på barrikadene her. Er det slitsomt? Blir du sliten av det? Både og, altså det er jo, hva skal jeg si for noe, det er jo krevende, det er ikke noe 8-4 jobb og grunner, det vet sikkert du også, ja. Men samtidig så gir du enormt energi også å få lov til å gjøre noe som oppleves så viktig og inspirerende da. Mm. Hva synes du ungene dine? En ting å sitte med politikere og rundt deg store bord, noe annet er hverdagen. Ja, nei, altså det som jeg sier til mine barn, ikke sant, at de får lørdagsgodter i de også, de kan absolutt få is på en varm dag, det er ikke det. Så vi har ikke nulltoleranse for sukker, vi er nå en gang en del av et samfunn. Hadde vi bodd på en øde øy, så hadde jeg tatt andre valg, så hadde vi hatt muligheten til det. Så jeg må jo tilpasse meg også det sosiale her, men det jeg sier er at vi har på en sunn brems. Ikke sant? De får ikke godteri 7 dager i uken, de får ikke for eksempel av meg sukkerspinn. Vi unngår noen verstinger. Blått sukkerspinn? Ja, det får ikke dem av meg. Så det er, de vet at det er visse ting det ikke er vits å spørre meg om en gang, rett og slett. Men det er noen sånn triste episode, husker jeg, fra vår barndom, der jeg på en måte gråt litt på innsida for mine barn. Jeg husker blant annet hun yngste datteren min gikk på ballett. Ja. Og når jeg var ferdig på ballett, da var hun 5-6 år. Hun var søt, vet du. Ja. Gikk der og hoppet og spratt. Og, ja. Så fikk det alltid en slikkepinn av hun ballett. Og det var veldig mange sånn blå, og så tok hun jo en og en sånn slikkepinn ut til hver enkelt som stod på rekke og rad for å få, og så bare sto hun og lider da, mamma sier jeg ikke kan få gå blått godteri. Hvorfor det? Liksom? Så fant hun en annen da, og du får sånne øyeblikk av du kjenner på en sårhet da, for at du selv er såpass streng som du blir oppfattet som da, av omgivelsene overfor dine barn. Definitivt at du lærte at det her er jo, dette er virkelig en utfordring, for det merker jeg, sier vi er på en, så jeg har jo barn som spiller både håndball og fotball, ikke sant? Så vi er en hel dag der borte her, sammen med på en måte en gjeng med andre foreldre, på en cup, ikke sant? Vi er der mange timer. Hva er sånn tilbudet til kioskene? Jo, det er ofte nudler og sånn. Ja. Og jeg er ikke så veldig blodfan av de heller. Nei, ikke heller. Jeg så til Asas opp, jeg og en annen mor også, når vi står inne i kiosken. Du står jo i kiosken også, ikke sant? Ja, som håndballmamma, og bare sånn, åh, jeg har ikke lyst til å gi det, jeg har ikke lyst til å selge det. Nei, så det er klart at når alle andre får disse nudlene, da, det er det, liksom, man må jo finne en balansegang i det her. Ja. Men for hver runde vi måtte vinne, og at vi gjør ting ordentlig hjemme, i hvert fall, tenker jeg, så kommer vi land på vei. Så ja. det er ikke nudler i mitt kjøkkenskap hjemme. Nei, det er det ikke. Nei, det handler jo om den der bevisstgjæringen, kanskje at ikke du tar alle kampene ut i det offentlige rom, for du trenger jo ikke så gjøre det sosiale livet vanskeligere enn nødvendig for barna dine, men de har jo hørt på hva du har sagt opp gjennom året, så håper jeg jo at de i hvert fall tar
gode valg når jeg blir stor nok og ferdig med å protestere og sånn. Fordi man går jo gjennom en sånn protestfase også gjerne. Ja, ja, virkelig. Så tenker jeg at det, altså det, det prøver da, er å snakke med dem om mat, at dette er jo næring, noe som skal bygge opp kroppen, at det påvirker hvordan du har det, altså, overskudd du har, humør du har, og så videre. Mm. At det ikke er sånn fy og nei mat, liksom, men vi snakker om hva mat egentlig gjør med kroppen, at det er grunnen til at jeg har fokus på hva de får i seg. Da. Mm. At jeg vil jo at de skal ha en god livskvalitet, at de skal ha overskudd, at de skal være glad, ha gode tanker i hodet, og så videre. Og at maten påvirker dette direkte. Men hva med skolevesenet da? For det, det kjenner jeg at det blir litt sånn, jeg blir sint over det, at man på skolen har kioska, at du har drikkeløsninger som inneholder sukkerfrie løsninger med kunstig søtning. Denne her ideen om at du som lærer skal belønne barna som har vært flinke med kake, og at det er lov å ha med seg godteri på alle avslutninger på skolen. Jeg synes det er så rart at jeg skal få lov å ha med seg godteri for 30-40 kroner pluss en brus hver gang det skal ha julavslutning eller påskeavslutning. Eller. Og turer. Og turer, ja. Ja. Det blir en del anledninger, så jeg tenker at det her er, altså det er kjempebehov for å få ut kunnskap der ute, og det er jo handler så det handler både om kunnskap og, altså kunnskap og holdninger da, ikke sant? Mm. For holdningene har på en måte flyttet seg og endret seg veldig på egentlig ganske få år da, ikke sant? Og så er det klart at det, hvis man har en lærer som selv har litt behov for noe søtt da, så er det jo lett å liksom ta med seg en kake på skolen kanskje da, for da koser vi oss sammen. Mm. Så det hjelper jo ikke akkurat på, men jeg tenker at det er superviktig at man er litt, altså barn trenger ikke å få servert sukker hverken i barnehagene eller på skolen, for de får det seg nok ellers i samfunnet, egentlig. Ja, ja, de gjør det. Tilbake til avhengighet, da. For å snakke om det. Er det forskjell på oss? Er det noen som har større anlegg for å bli avhengig av sukker enn andre, også barn? Ja, absolutt. Altså det her handler jo om en blanding av genetikk og miljø. For at hvis jeg hadde vokst opp på en øde øy, så hadde jeg ikke utviklet en sukkeravhengighet, for da hadde jeg ikke hatt tilgang til nok sukker til dette her hadde fått utviklet seg. Da hadde jeg spist kanskje litt sånn frukt- og bær-sesong, og litt honning, ikke sant? Det hadde vært det søtes primært da, ikke sant? Men i dagens samfunn, når man blir så eksponert for, nå rommler det litt i magen, så bygger det på studiet der. Kanskje noen kan spole tilbake nå, for å prøve å få høyere etter noe de ikke hørte først. Bevissthet, ikke sant? Du må bli bevisst på et problem for å fange det. Ikke sant, ja. Nei, som sagt, det er en blanding av genetikk og miljø, ikke sant? Men i dagens samfunn så blir man eksponert for sukker. Altså, alle blir det, ja. Sånn er det jo. Og fra vi er barn, i motsetning til alkohol og narkotika, det er i hvert fall de færreste som blir eksponert for det som barn. Og da er det slik at hvis du har en genetikk for å utvikle avhengighet, og du blir eksponert for det, så er sannsynligheten mer stor for at du gjør nettopp det, ikke sant? Mm. Men så er det, det som også kan være litt fint å få frem når vi snakker om det med avhengighet, det er sånn, hva er egentlig avhengighet da? Ikke sant? Og da er det slik at vi deler inntak av sukker inn i tre ulike kategorier. Vi har det som kalles sosialt bruk. Det er jo de som kan kunsten i anførselstegn, og spiser bare litt sukker. Altså, de kan ta en bit sjokolade, og så legger de bort resten. Det er sånn som mannen min, som kan ta snus når han er på fest med kompisene, eller ser på en fotballkamp, og så snuser han ikke resten av tiden. Nettopp. Hvis Gry Hammer, 48 år, putter en snus inn for leppa, så er løpet kjørt. Da er løpet kjørt. Er det litt det samme med sukker, ikke sant? Ja, det er helt riktig, ikke sant? Og, det er jo, og de som har sosialt bruk, de spiser for eksempel kun favorittene i twistposen. Mm. De spiser ikke det andre, det gidder de jo ikke. Og så har man de som har det som kalles skadelig bruk. Det kan jo handle om mangel på kunnskap, eller det kan handle om at de har en travel periode i livet, eller de akkurat har flyttet hjemmefra, du vet, dette berømte oppgjøret, nå skal jeg gjøre som jeg vil, eller man, du er forretningsreisende, du har et travelt liv, så du tyr til mye lettvinne løsninger. Ikke sant? Og da kan du innta med sukker og øvre raske karbohydrater enn kroppen liksom har gått av, og du kan få livsstilsproblemer da. Og du kan også oppleve et søtsug faktisk, fordi at hvis du spiser mye sukker, så vil kroppen ønske mer sukker, og du kan få et svingende blodsukker som kan gi søtsug, og du kan få også ubalanse i tarmfloraen, som vi også vet kan gi søtsug. Så dette er komplisert og sammensatt. Men de som har kun det vi kaller et skadelig bruk, de kan på en måte kunsten å ta seg sammen, og de kan egentlig lykkes med en flere typer livsstilsforandringer, der, følger ulike kosthold, og det fungerer stort sett for det. Og de har fortsatt en fleksibilitet, at de kan
hvis det er julaften, det er bursdag, det er lørdag, så kan det skje ut litt, og så bare fortsetter det livsstilen sin dagen etter, uten at det skaper noen problemer, ikke sant? De havner jo ikke på kjør av den grunn. Og så har vi den siste kategorien da, som er det med avhengighet som gjelder meg selv. Vi har ikke kontroll når vi først inntar noe. Og det handler om at belønningssenteret vårt har blitt aktivert, så når jeg kommer i kontakt med sukker, så mister jeg kontrollen helt på like linje som en som drikker alkohol og har en avhengighet til det. Mm. Det eksisterer ikke en øl for de, det eksisterer ikke en sjokolade for meg. Da mister jeg rett og slett kontrollen. Og jeg kan ikke gjøre hva som helst. Jeg må ha et skreddersydd kosthold som gjør at mitt belønningssenter blir roet ned. Hvis jeg prøver meg på å spise sukker eller øvre raske karbohydrater som for eksempel brød, ja, så er jo hele kjøret tilbake igjen i mitt hode. Er det mulig å lære opp belønningssenteret til å føle seg belønnet av noe annet, eller handler det bare om å roe det ned? Ja, altså dette er jo litt sammensatt spørsmål. For det, man kan ikke lære det opp til å tolerere litt sukker. Det vil ikke gå. Nei. Men det det kan læres opp til er definitivt, og det er en del av programmet vårt, er å lære seg å finne belønning i andre ting. Det er viktig, ikke sant? For når vi tar bort sukkeret, så reduseres jo produksjonen av dopamin ganske heftig. Og da må vi lære oss å produsere det på naturlig måten som det er ment å gjøre, ikke sant? Og da er det jo det å finne gleden i for eksempel sosialt samspill, eller når jeg sitter her med deg i Norge, ikke sant? Det er noe jeg synes er veldig hyggelig. Da får jeg et påslag av dopamin i min hjerne. Ja. Eller hvis jeg ser på utsikten utenfor vinduet her nå, ser det sol og så videre, eller hvis jeg for eksempel hører mine barn le at vi gjør noe samspill med de. Så finne på det gleden i det naturlige ting, for det blir borte underveis når man er aktiv i en avhengighet. Du må trene opp hjernen din i form av bevissthet, høres det ut som at du er bevisst og påskrudd på hva andre dimensjoner i livet som kan gi deg livskvalitet. Det er riktig, fordi at når man er aktiv avhengig, så er det eneste man tenker som kan gi glede, er jo det for eksempel å spise sukker da, eller drikke alkohol, ikke sant? Man klarer ikke å koble at man kan få glede av noe særlig annet. Nei. Jeg husker at når jeg endret mitt kosthold og begynte å forstå hvor skadelig det kostholdet jeg hadde var for meg, da, og så sammenhengene, så havner du veldig fort inn i sunt snop, dette er kjempegodt, og så deilig. Og så kan man, er det lurt å bryte mønsteret helt i forhold til at, si at det er mat, at du bryter mønsteret og finner gleden i andre ting enn det som er matrelatert, eller er det et poeng å begynne også å omdanne matvanene dine til at og jeg kan glede meg over denne her sunne sjokoladekula, eller det her sunne kaka, eller, skjønner du hva jeg mener? Ja, ja absolutt. Ja. Altså, hvis du har en sukkeravhengighet i motsetning til skadelig bruk, så anbefaler vi å ta bort de såkalte sunne kakene og sjokoladene også. Mm-hmm. For at det som regel så inneholder de noe søtningsstoffer, enten er det noe kunstig tilsatt søtt, eller så er det for eksempel sukrin eller honning. Altså, dette vil trigge belønningssenteret for oss som har en sukkeravhengighet. Mm. Så det vil ikke fungere, rett og slett. Men det er klassisk at man gjerne vil beholde den kosen, man leter gjerne etter erstatninger. Så det er jo, forskjellen er at man får kunnskap om det og skjønner hva som skal til, og man gjør det grepet at man fjerner det søte, så blir jo lysten på søtt faktisk borte, og det er jo gaven her. Det er det som er så vanskelig å forestille seg da, før man testet det ut at faktisk så blir lysten på søtt borte. Hvorfor blir den borte? Fordi rett og slett man har roet ned belønningssenteret og fått en mer naturlig og vital funksjon oppe på belønningssenteret igjen. Da. Mm. Hva med å velge alle de sukkerfri alternativer? For det er jo det som er løsningen i dag for veldig mange. Jeg drikker Pepsi Max i stedet for cola, fordi det er sukkerfritt. Ja. Og vår helsemyndighet sier at det er sunt og trygt for også gravide å drikke inntil 3-4 liter for dag. Leste jeg i VG for noen år siden. Ja, ikke sant. Nei, altså har man sukkeravhengighet, så vil jo alle kunstige søtningsmedier påvirke hjernen på akkurat samme måte som sukker. Hvorfor det? For at det, altså, når det treffer noe søtt på tunga, så vil jo hjernen tolke det her som sukker. For kunstige søtningsmidler er ikke noe som har vært naturlig i naturen, altså noen gang. Liksom. Så hjernen vil jo tro at nå kommer det sukker, og så vil det sende akkurat samme signaler opp til hjernen. Og så ser vi jo, ikke sant, vi ser det her i praksis, for at de som oppsøker oss, svært mange kommer til oss med et vanvittig høyt forbruk, spesielt av Pepsi Max. Vi er faktisk i verdenstoppen på inntak av Pepsi Max, det er helt sykt. Ja. Og det er klart at det jeg da stiller spørsmålstegn med, er jo at de som kommer til oss som drikker faktisk 5 liter om dagen, mange gjør det, og spør jeg, tror du at dette handler om at du er så tørst at du trenger 5 liter Pepsi Max hver dag? Mm. Eller er det noe med virkningen av denne Pepsi Maxen? Mm. Og det er jo det det handler om, ikke sant? At man drikker fordi det er virkningen av det her. Og jeg hadde jo blant annet
en overlege på et norsk sykehus som også kirurg, som jeg coachet. Og hun var en av de som drakk 5 liter Pepsi Max om dagen. Og hun sa at hun måtte stoppe operasjoner, ta pause for å drikke Pepsi Max. Og hun våknet også om natten og måtte drikke Pepsi Max. Hun kjente ikke et ekstra behov for å holde meg frisk. Milde måned. Så det er heftige saker. Og så er det noe når man da påstår at det her kunne ha smaksatt vann, da, som helsemyndighetene sier at man kan drikke ja, det fritt, ikke sant? Ja, jeg leste det. Husker du hva han heter? Han er næringstoppen, eller en fagleder, som mente at det her er jo helt trygt. Det er jo bare litt smaksatt vann. Ikke sant? Og det er jo ikke riktig. Det er jo langt derifra. Du har jo de kunstige søtningsmidlene, du har jo koffein, du har jo alle disse aromaene. Altså, men hva er det som gjør at Pepsi Max er i særstilling også? For det var, jeg husker ikke hvem som sa det, men det var en annen knall som sa det, at det må jo være noe med den Pepsi Max. Den er jo, altså, den er jo verre enn Cola Light og alle andre lightprodukter. Du må få lyst, få bare, du blir helt gal av det. Ja. Okay, har du hørt om begrepet bliss point? Ja, ja. Det er jo hvordan det sitter forskere rett og slett og forsker på hva er som skal til for at et eller annet produkt skal være maks tryggende for belønningssenteret vårt. Mm. Og da finner man jo gjerne den perfekte kombinasjonen av altså sukker, fett og salt i utgangspunktet. En typ Snickers eller Snickers, ja. Smash og så videre. Ikke sant? Ja. Men så drar man jo denne teknologien inn i andre produkter etter hvert, og så ser jo jeg nå, blant annet disse brusorantene, selv om du ikke har fett i de, kanskje ikke, det er nok bitterlitt salt vil jeg gjette på, men i hvert fall ikke fett, så det er noe med tror jeg, de aromastoffene som er der, som er skreddersydd, og så har du kombinasjonen av sødningsmidlene og selvfølgelig koffein, ikke sant? Så det er, de har nok satt som en sånn liksom, perfekt kombinasjon her, for at det skal trigge belønningssenteret Max, og så vet vi også at det, markedsføringen av Pepsi Max har jo vært veldig vellykket. Så det har tatt over på en måte salget av Cola Light. Da. Ja. Hva er det vi som forbrukere da? Du jobber jo også på et høyere nivå, det er jo fantastisk, politisk også. Men hva tenker du, skjult sukker, hvis jeg skal gå i butikken og lete på produkt, fordi nå er jeg bevisst og har lyst til å ta bedre valg. Gi eksempel på sukkerkilde eller hvordan det blir markedsført eller på en ingrediensliste som gjør at du blir bevisst på at det her er faktisk sukker i direkte eller skjult form. Ja, altså det som ofte kan stå på et produkt er for eksempel dektrose. Det er jo et navn. Så alt som ender med ose er jo da sukkerholdige ting. Men det som også ikke er så lett å forstå alltid er jo at maisstivelse som kommer i stadig flere produkter er jo også en form for sukker egentlig. Og med ulike navn. Og med ulike navn, da, helt riktig. Så det jeg pleier å si er jo at det, altså, det beste du gjør, det er å kjøpe rene råvarer. Da har du egentlig kommet av unna hele sirkuset med disse tilsetningene. Ikke sant? Så kjøper du rent kjøtt, ren fisk, egg og så videre, så har du jo unngått hele problemet. Men skal du kjøpe noen liksom, ja, mer prosesserte produkter, så kan du gå og titte på næringsinnholdet, og hvis du ser at det er mindre enn 5 gram karbohydrat per 100 gram, så er det i hvert fall tilsatt lite sukker. Det kan være en sånn tommelfingerregel hvis man ikke har lyst til å være helt strikt. Men jeg var i butikken i går og så på yoghurt, da. Og det er opp til 11 gram sukker per, og det blir jo markedsført som sunt og med frukt og bær, og som vi tror er sunt da. Ja, det er riktig. Og det er det der begrepet som vi kaller sunnhetsvasking av produkter, hvor man fremstiller ting som sunt. Og det beste eksempelet på det er jo faktisk mellomvaren, da, som står i dagligvarerbutikkene, så står det basert sammen med vitaminer og tran. Det er jo litt illusjon om at dette er sunt. Og så står det i tillegg på emballasjen, så står det at det er full korn, det er lite kalorier, og så er det gjerne sånn liksom grønne fiberrik. Fiberrik, ikke sant? Det høres jo veldig sunt ut, men når man snur på det, så er det jo faktisk mer sukker i disse enn det er i melkesjokoladen. Ja. Og det triste er jo at fordi de har lyktes til de grader, da, man fremstiller det her som et sunt mellommåltid, så ligger jo dette her i matpakene til norske skolebarn. Gjerne. Og så kunne man like gjerne hatt melkesjokoladen der. Ja. Sant. Men når du sier det, så sant, jeg har jo sagt det til ungen, du kan like så godt ha en Stratos liggende det. Og det er bare, mamma da, det er jo korn, og det er jo korn i, det er jo sunt. Ja. Sier du mamma at det ikke er sunt? Og så det blir så vanskelig å gå inn i disse her samtalen uten å være sånn partypooper. Ja. Det er kjempevanskelig. Ja, det er det. Og i hvert fall når det blir så normalisert. Alle andre har det jo. Ja, jeg vil også. Ja. Kollektiv oppfatning at dette er jo sunt. Mm. Og mine barn får det ofte til treninger også av trenerne, ikke sant? For ja. De tror det er sunt.
Ja. Og det jo viktig å ta med seg, tenker jeg også, at alle gjør sitt beste ut fra den kunnskapen man har. Mm. Så tror man det sunt, så er det naturlig at man også gir det her. Ja, det er jo det. Ja. Man gjør det jo i beste mening. Ja. Og det er derfor jeg synes det er vanskelig å være en talsbærer for det du snakker om her. Mm. Fordi at jeg har jo ikke lyst til å fortelle folk at de er dumme. Nei. Eller gjør feil ting. Og du går jo i forsvar når du gjør ting i beste mening. Mm. Definitivt. Men jeg tenker at får vi ut kunnskap, så kan folk ta kunnskapsbaserte valg. Og det er noe annet enn å ta valg fordi du har blitt lurt å tro at noe er sunt. Ikke sant? For det er i alle fall også en erfaring jeg ser. Folk liker ikke å føle seg lurt, eller bli lurt. Nei. Og det ser jeg veldig mye, sånn som Anders Nordstad, som har vært i en tidligere podcast-episode her også, han gir veldig sånn, saklig informasjon som gir oss kunnskap til å ta informerte valg i butikken, ja, som forbrukere. Og det er viktig å ha disse stemmene der ute, og jeg ser at det er veldig mange som, men herregud, dette her var ikke jeg klar over. Ja. Er det sånn det sammenhengen er? Det er fint, og jeg har lært masse av Anders selv. Jeg følger jo hans sosiale medier, og det som han virkelig har vært et sånn øyeåpne for meg, er jo dette med de norske produktene. Mm. Ikke sant? Og jeg var heller ikke klar over at det kan stå en plakat foran tomaten eller agurken på butikken, og så står det at det er norsk, og så er det ikke det likevel. Det har han gjort meg oppmerksom på. Ikke sant? Så det gjør jo at jeg nå sjekker det nøye ut, at det er det egentlig norske produkter, og skjønt også viktigheten av norsk matproduksjon, og hvorfor vi skal ha mest mulig selvforsynt, og da må vi kjøpe norske produkter. Mm. Så han har, jeg har lært masse av han. Ja. Hvordan ser du for det? For du snakket jo tidligere i episoden om at du har sett en utvikling, at det virker som at folk ønsker og også vil ha kunnskapen du formidler. Mm. Hvordan er det dette her faktisk påvirker meg? Hvordan ser du for deg denne her situasjonen med kos og hygge, at sukker er så infiltrert i vår kulturelle oppfatning av kos og hygge? Hvordan ser du for deg at dette her kan se ut om 10 år? Hvis arbeidet ditt om bevissthet og opplysning får manifestere seg litt. Ja, altså jeg finner utrolig mye inspirasjon i den historien om røykeloven som NRK faktisk har laget en veldig fin podcast om. Mm. Så man, når jeg har hørt den, og så byttet jeg røyk med sukker, da tenkte jeg, dette er historien vi skal skape fremover rundt dette med sukker. Mm. Vi må rett og slett klare å lage en kollektiv ny oppfattelse av hva sukker faktisk er. Hvis den blir, sukker blir erstattet bare med Pepsi Max og Light-produkter, hva tror du skjer med folkehelsa da? Nei, det er jo ikke løsningen helt akkurat, så det får jeg og mitt selskap lov til å påvirke, så er det jo ikke det som skjer. Nei. Så den er med, det er ikke bare fokus på sukker, det er også kunstig søtning og hele den narrativet rundt kos og hygge og den type ultraprosesserte produkter, kanskje? Definitivt. For at selv om vi snakker med sukker utad, når man kommer med på innsiden av vårt konsept, så skjønner man at det er en større helhet her. Vi snakker om kunstig søtningsmidler, men også alle tilsetningsstoffer, ultraprosessert mat og så videre. Mm. Hvordan er det mulig å kose seg og hygge seg uten cola eller Pepsi Max, eller mellom bare og nudler? Nei, altså det viktigste man kan gjøre er jo kanskje å begynne å spise ordentlig mat. Altså spiser du mer rene råvarer, så vil du også fyse mindre på disse tingene her. Mm. Ikke sant? Og når du på en måte med kunnskap forstår hva det gjør, så får du kanskje også litt mindre lyst på det. Mm. Husk på at når man tenker på røyken, også, så var det jo en stund de klarte å ville det forbrukeren til å tro at det drev som til og med var sunt og bra for helsa. Mm. Ikke sant? Men i det du skjønner at du puster en ren gift, så kan du gjøre litt med lysten på å fortsette. Ja. Og samme vil det gjelde her, at du skjønner hva dette egentlig er, ja, så kan du jo avta lysten. Så det jeg sier er at spis deg mett på ordentlig mat, og så får du ikke behov for alle disse mellommåltidene med mellombarer og nudler og alt det her heller. Men hva er ordentlig mat i ditt univers da? Fordi der lærde strides jo om det også, så jeg skjønner jo at man blir forvirret som forbrukere. Nei, så jeg tenker at det er vanskelig å generalisere, fordi at vi har jo ulike behov, ikke sant? Og jeg jobber jo mye med de med sukkeravhengighet som har et litt eget behov også. Mm. Men det vi har til felles, tenker jeg, er at jo mer rene råvarer vi spiser, jo lenger kommer vi jo, ikke sant? Mm. Så hvis de aller fleste hadde spist mest mulig rene råvarer, så hadde vi løst veldig mange problemer bare med det enkle tiltaket. Ja. Og så er det jo slik at har man en sukkeravhengighet, så må man ta noen ekstra hensyn, blant annet at man, det går ikke blant annet å spise brød, ikke sant? Som kanskje andre kan spise. Men du anbefaler kanskje brød med urkorn, men for våre så fungerer ikke det i det hele tatt. Men som ikke har sukkeravhengighet, som har skadelig brød, så kan det fungere. Så vi skreddersyr jo ut fra hvem vi snakker til, ikke sant? Ja. Og så kan man jo, når man på en måte har, hva skal jeg si for noe,
interessert seg for dette med kosthold og ernæring en stund og fått det under huden, og det har blitt automatisert for deg, så kan du jo jobbe litt, enda litt mer i dybden hvis du ønsker, ikke sant? Mm. Og for eksempel begynne å tenke litt mer sånn økologisk mat, for eksempel lage kraft selv og så videre. Men det er ikke der vi... Det er ikke der du kan begynne. Det er ikke der vi begynner, for det, det er noe med å gjøre ting litt håndterbart, da. Ja. Rett og slett, og at man skal orke ta den mentale terskeren til å ta, gå i gang, for hvis alt skal bli sånn på millimeternivå, at du må gjøre sånn og sånn, så detter jo folk av. Jeg tror det er mange veier inn til en tematikk. Jeg tror det er den bevissthetsreisen handler om, altså alle begynner på sine ulike utgangspunkt. Absolutt. Og du må jo begynne et sted for å på en måte nærme deg en helhetsforståelse av hvordan ting henger sammen. Absolutt. I boka di, her ser du jo mange oppskrifter på, ja, jeg fikk jo lyst til å lage masse av dette her, jeg. Så hyggelig å gjøre. Det er ikke så mye brød, nei. Det har du helt rett i. Ja. Ja. Fokus på rene råvarer. Hva var din løsning på matfronten? Har du noe sånn måltid som du, har du en rett som du kjenner at denne her tilfredsstiller meg? Jeg blir mett, jeg blir fornøyd, gir det den følelsen. Fordi at mange som kanskje tenker, å, nå skal jeg spise sunt. Og så tror jeg faktisk at mange i dag tror at det å spise sunt er å ete minst mulig kalorier, ete minst mulig, og tenke at du skal være sunn, så skal du egentlig ete litt mindre. Så går du egentlig rundt om og begrenser deg på en helt ny og dum måte, egentlig, for avhengighetssenteret ditt. Yes. Mm. Det viktigste er jo å spise seg ordentlig mett på ordentlig mat. Ikke sant? Så hvert måltid bør bestå av en mengde protein, altså kjøtt, fisk, fugl, egg og så videre. Mm. Og så må det være noe fett. Og det er jo der mange er redde. Det har du vært litt innom nesten. Nå skal jeg snakke om det med kalorier. Ikke sant? Men en av grunnene til at vi faktisk må få oss fett, er for å ta opp de fettløselige vitaminene, ikke sant? A, D, E og K. Så fett må vi rett og slett ha. Og så anbefaler vi da grønnsaker, ikke sant? At karbohydratene kommer primært fra grønnsaker da. Og så litt bær hvis du ikke er veldig sensitiv for dette her da. Så, og for meg, fra boken kan jeg nevne en oppskrift jeg selv bruker ganske mye, og det er sånne wraps som er inne i boken, som kan være en sånn hybrid mellom en pannekake og en omelett, som jeg bruker mye til frokost eller lunsj. Ja, jeg spiser ikke frokost nødvendigvis hver dag, men de holder meg mett lenger, og det kan jeg liksom variere i det uendelige med hva jeg fyller i, ikke sant? Spekemat, eller røkt laks, eller det jeg har tilgjengelig. Da. Mm, og der rappet, lager du det sånn, instant, eller kan du lage opp flere sånn at jeg kan ligge i kjøleskapet og vente på deg? Og man kan gjøre begge deler, absolutt. Ja. Jeg lager dem ofte instant. Hvis jeg er hjemme da, og jeg lager meg mat, synes jeg var godt. En god nystekte. Det er veldig mange som bruker det blant annet også som matpakke, da, at den tar med seg på tur. Mm. Og så har du jo yoghurt i oppskriften, men da er ikke det fruktyoghurt med 11 gram sukker i. Nei, det er riktig. Hvordan setter du yoghurt da? Nei, det er ikke så ofte jeg gjør det, men det hender at jeg lager hjemmelaget kokosyoghurt, rett og slett. Mm. Mm. Hjemmelaget kokosyoghurt, ja. Ja, her er oppskrift på det også. Ikke sant? Men gresk yoghurt da? Ja, så det jeg anbefaler er at skal man spise yoghurt som man kjøper på butikken, så anbefaler jeg, om man tåler meieriprodukter, så anbefaler jeg gresk eller tyrkisk yoghurt, den som har 10% fett. Mm. Mm. Juice da? Juice er jo kjempesunt. Ja, ikke sant? Er det ikke det, Gry? Er det ikke det? Ja. Fruktjuice og grønnsaksjuice. Og... Ikke sant? Nei, altså fruktjuice anbefaler jo ikke jeg, og det er grunnen til det er at det er flere ting da. Det ene, når man altså, spiser en hel appelsin, så er det jo en del fiber i denne appelsinen som blir brytet ned når du lager det om til juice, ikke sant? Så da opptas jo sukkeret på en annen måte i kroppen. Mm. Og i tillegg så er det jo veldig mye, det er jo mange appelsiner i ett glass juice, ikke sant? Så du vil jo neppe sitte og spise det så mange appelsiner som ett glass juice tilsvarer. Nei. Men du får jo ekstra C-vitaminer i deg da, hvis du etter, nå er jeg litt sånn djevelens advokat, du får jo masse C-vitaminer i deg da, hvis du etter juice, så får du alle C-vitaminer fra 10 appelsiner i stedet for når du spiser bare ei. Ja, ikke sant? Da vil jeg kanskje heller anbefale å spise brokkoli, eksempel, som inneholder masse C-vitamin, som ikke har alt det fruktsukkeret. Ja. Mm. Så fint. Ja. Den 20. april kommer vi funklende nye bok Gladere mage, gladere deg ut i bokhandelen. Nå er den i trykken, og jeg gleder meg som en unge til å holde den i hendene mine. Apropos unger, så kan det faktisk minne litt om et svangerskap, det her å skrive bøker.
blir en lang og møysommelig prosess, og med en forløsning til slutt, og en stolthet og en glede når boka er kommet ut og skal leve sitt eget liv. I Gladere mage, gladere deg blir du guidet gjennom fordøyelsessystemet og lærer hvordan du får en roligere mage gjennom å bedre tarmfloraen. Og jeg deler et vel av alt jeg har lært, forstått og fått gode resultater av gjennom mange år. Og som alltid så er det fokus på helheten. I boka så får du 12 trinn til en glad mage, konkrete bevissthetsøvelser, kunnskap om det autonome nervesystemet og øvelser til å regulere det samme, bedre tarmflora på 5 dager og med 5 dagers meny til, ja, det er faktisk mulig å gjøre store positive forandringer med tarmen din på så få dager. Du får også oversikt over magevennlige superhelter og tips til nyttige kosttilskudd og god søvn. Og du får også over 50 oppskrifter. Og nå kan du forhåndsbestille boka Gladere mage, gladere deg på Nordli eller i nettbutikken min på gryhammer.no. Da vil du få den signert på rabatt og tilsendt med fri frakt. Er ikke det helt fantastisk? Jeg håper at denne boka blir til stor glede og nytte for mange. Og tusen takk til alle som allerede har kjøpt den. Jeg håper at denne episoden har gjort at folk får lyst til å ta andre valg. Har du noen sånn tips til en person som vet at her etes det litt for mye smågodt, og hvordan kan jeg nærme meg dette her på en mest mulig frisk og gledesfylt måte? Ikke sant? Det jeg tenker er jo først, hvis du forestiller deg da, å ta bort sukkervann på rådet, får du pusteproblemer av problemer, altså, er det sånn at du nesten stopper å puste bare med tanken, så kan du si noe om at du kanskje har et problematisk forhold til sukker. Er det sånn at du er helt sånn avslappet på at ja, men det er ikke noe stress, det går fint, så har du jo et avslappet forhold til sukker. Så bare det er jo gjerne en indikator på det hele. Ikke sant? Ja. Men det som jeg har gjort med den siste boken min, den sukkerdetox på 14 dager, det jeg ønsker å inspirere folk til, er jo å teste å kutte ut sukker for en periode, for å finne ut hva har sukker eventuelt gjort med helsen din. For det, jeg nevnte jo da, ikke sant, at 70% av de voksne i dag har livsstilssykdommer. Ikke sant? Og hva er det i praksis? Jo, det betyr overvekt og fedme, ja, men det er jo bare ett av mange symptomer. Det kan være at man går rundt med mye hodepine eller migrene, mye mag- og tarmproblemer. Det kan være at du har betennelser i kroppen, er mye sliten, har søvnvansker, kanskje er du deprimert, nedstemt, sliter med angst. For å nevne noen tilstander, ikke sant? Og det er ikke sånn at alle tenker ikke over at det her er knyttet mot maten de har spist da. No. Og det er jo også for at helsevesenet adresserer det ikke. Hvis du går til en vanlig lege med disse problemene, så er det veldig sjeldent å spørre med hva spiser du. Så det å kutte ut sukker for 14 dager som jeg anbefaler i boken min, og erstatte det med rene råvarer, så vil jo mange få en aha-opplevelse på med hva har sukker egentlig gjort for kroppen. Og hvis du merker at jo, men jeg har gått med migrene i sånn 10 år, jeg prøvde alt av medisiner, ingenting har fungert, og hvis dette faktisk hjelper deg, så kan det jo være at du faktisk blir inspirert og viderefører det på en eller annen måte. Og hvis du nå har en bestvenninde der limet i parforholdet er at dere sitter og chatter og koser dere og spiser masse små godt, hva sier du til bestvenninde din da når du har lyst til å prøve å gjøre en forandring? Ja, det som jeg anbefaler ofte, det er jo å adressere det mot et problem du har. For de aller fleste, er vi ærlige mot oss selv, så er det en eller annen plage vi har rundt deg, ikke sant? Og da kan du mynte mot det. Altså, du har hatt mye vondt i hodet, så kan du si, vet du hva, nå tester jeg for en periode og kutter ut sukker for å se om det kan hjelpe på min hodepinne. Da vil jo de færreste si at ja, men jeg synes jeg skal spise sukker likevel, jeg har vondt i hodet, ikke sant? Og hvis du da erfarer at det fungerer, så er jo det et argument du også kan bruke videre, ikke sant? At, vet du hva, det fungerte jo. Jeg merker at når jeg spiser sukker, så får jeg vondt i hodet. Da vil jo de færreste pushe det på deg. Så adresser det mot helt konkrete problemer du har hatt, så vil de aller fleste vise en større forståelse. Og det siste som jeg tenker på når du sier det, er at jeg tror at mange trekker seg unna når de har lyst til å jobbe med noe som de trenger å jobbe med. Trekker seg unna et sosialt liv, et sosialt fellesskap som i seg selv kan være helseskadelig og sitte og være alene ja. I sin sunnhet. Har du noen tanker rundt det?
Ja, altså det er jo et stort tema vi har på alle våre kurs og program, også nettopp det her med å håndtere det sosiale livet. For en ting er jo hvis du skal gjøre noe for en liten periode, ikke sant? Det er jo en ting. Men hvis du merker at dette her er en livsstil jeg ønsker å ha for livet, dette gjør meg godt, og har en sukkeravhengighet, så er det det du faktisk som må til for å få det godt. Mm. Så er det nettopp det her med hvordan trene deg opp til å takle det sosiale livet, for det er superviktig. Altså, alternativet er ikke å isolere deg. Det skal ikke du ikke gjøre. Nei. Og da må du på en måte lære deg hvordan du kan navigere i samfunnet likevel. Mm. Og da kommer vi inn på det her med at man skal ikke forklare seg ihjel, ikke sant? Nei. Så man må jo på en måte lære seg noen kanskje smarte setninger man kan bruke i sosiale lag for hvorfor man sier nei takk, eller bare si nei takk, ikke forklar. Men også hvordan du navigerer for eksempel på en restaurant, ikke sant? For der er jo også veldig mye mat tilsatt sukker. Ja. Så hva spesifikt skal du se til på menyen? Hva kan du si at du vil ønske å ta bort? Hva ønsker du å legge til? Og så videre. Så vi liksom har sånn helt konkrete råd. Lære deg å være tydelig på hva du trenger, ja, uten å virke som en sånn her plagsom person. Ja, så er det så mange som liksom synes det er vanskelig da, å være, altså man tenker at man er vanskelig. Ja. Men hvis du går inn i for eksempel en skobutikk, og så prøver du en støvlett, og så merker du at den er for stor eller for liten, eller den er litt trang, eller det er noe som ikke stemmer, kjøper du den støvletten for høflig? Ja, og så jeg jobber veldig mye med en av døtrene mine. Hun synes synd på deg som jobber på en skobutikk hvis ikke hun kjøper noe, for hun føler hun har gått inn og plager deg. Ja, og da har jeg måttet snakke med, ja, men du gjør jo ikke det jobben din, og jobber i en serviceyrke. Ja. Kan jeg nå bli sur på deg hvis du har prøvd 10 par sko, ingen passer og du går ut? Men det blir på en måte hennes sitt problem da, for hun er jo der for å selge sko som passer til en person. Definitivt. Og du vil i hvert fall ikke kjøpe en sko. Og de hadde bare størrelse 36, jeg spør ikke engang om de har 38, for det er det jeg bruker. Du vil jo ikke gjøre det, ikke sant? Nei, jeg tror kanskje at hun ville ha gjort det nesten, og så gått ut med en sko som ikke var helt passelig, bare for å ikke være plagsom. Så noen er faktisk sånn. Ja, noen er sånn. Ja, men for snille liksom. Men vi ser det enda mer for mat, da, at mange opplever seg brysomme hvis man er på en restaurant, og sier til dem at jeg vil ikke ha poteten, eller jeg vil ikke ha den sausen kan jeg i stedet for å få. Så synes mange at de er brysomme. Ja, men jeg vet at det er mange i restaurantbransjen som synes at den type folk også er brysomme. Det med at liksom, gluten er en sånn hype, altså melk og gluten, og ingen som skal melke, ingen skal gluten, og det er bare en sånn hype, og det har jo ikke allergi engang. Og så det er jo også en sånn her idé om at du må ha en diagnose for at det skal bli tatt på alvor. Og jeg får vondt i magen hvis jeg eter for masse gluten i den form som det vanligvis blir, eller melkemat. Ja. Sant? Så da må jeg sette disse grensene, og så må jeg tåle at noen synes jeg er dum. Akkurat sånn som at jeg må tåle at noen hører på podcasten og kan irritere seg over dialekten min, eller at jeg i episode snakker for masse. Jeg må tåle ubehaget av å ikke alltid blir sett på som verdens greieste, mest fantastiske menneske. Ja, absolutt. Og det som jeg pleier å si til mine, er at for første, det første, altså, jeg er ganske mye på kaféer og restauranter og er mye til å reise. Ja. Det er egentlig ganske sjeldent jeg opplever at det blir et problem. Som regel så tilpasser det, og det er jo jobben deres også. Ja. Ikke sant? Ja. Også, men det jeg sier, at du skal ikke si at du har en allergi, for det krever jo helt annen regime på et storstykken, ikke sant? Ja. For da skal du jo passe på at det ikke har vært i kontakt med, og så videre. Mm. Så hvis du ikke har en allergi, for det er noe annet, så ikke si det, liksom. Nei, da gjør du problemet større for deg. Da gjør du problemet større, det er helt riktig. Ikke sant? Så ikke gjør det. Men si at du vil for eksempel ikke ha poteter, eller hva det måtte være du ønsker å kutte ut, men jeg vil i stedet for ha litt ekstra grønnsaker, det er pleier ikke å være et problem, rett og slett. Og så pleier jeg også å si at hvis du synes da, der og da, at dette her er litt sånn, åh, kvialt, ikke sant, brysomt, men det var jo i 2 sekunder. Ja. Men hvor lenge var det eventuelt problemet du får etterkant hvis du spiser ting du ikke tåler? Det kan jo være dagesvis eller ukesvis, ikke sant? Ja. Så det er noe med det, og når du har gjort dette noen ganger, så blir jo dette også normalisert. Ja, det blir det. Ja. Så jeg blunker ikke når jeg kommer med mine bestillinger. Nei. Det handler jo om å også ha respekt for seg selv. Virkelig, definitivt. Og til hvilken pris, liksom. Vi skal ikke de må plise samfunnet, og det er jo ingen... Jeg tenker at hvis jeg kommer i et selskap, da, så er jo ingen som blir lykkelig for at jeg spiser noe ikke et år, ikke sant? Og sammen på en restaurant, liksom. Altså, det er faktisk jobben deres da, til å rettelegge de behovene jeg har. Mm. Når du da kommer... Jeg kan spise til Gunda sin kake, når jeg vet at hun har stått i 2 dager og gledet seg til, altså hun har gledet seg til at jeg skal komme i 4 måneder og bake verdens beste, som er den ultimate kjærlighetsspråket henne til meg. Da eter jeg den. Men det gjør ikke du. Nei, jeg kan ikke gjøre det, for det har blitt som å ha en avhengig til alkohol, at da vet ikke jeg når jeg får tilbake kontrollen. Altså den prisen er alt for høy. Hva sier du da? Jeg sier nei takk.
Og så sa jeg, ja, men vil ikke du ha en liten bit da? Jeg har laget den til deg. Ja, ikke sant? Da sier jeg, beklager, men jeg tåler ikke sukker. Hvorfor ikke det? Og da kan jeg jo velge å snakke om sukkeravhengighet, men da kan det jo det lede meg ut på en utrolig lang diskusjon og forklaring. Ja. Eller jeg kan si at nei, vet du hva, jeg slet veldig mye migrene før. Etter jeg tok bort sukker så har jeg ikke migrene lenger, så spiser jeg det nå så får jeg et migreneanfall. Ja. Da er diskusjonen død. Ja. Men jeg hadde jo en situasjon, det var jo litt komisk, for jeg satt som sånn FAU-leder i en barnehage. Og så ler jeg, vet du, men jeg tenker, Gud! Ja, så skal jeg hjem til familie, for det var en sak. Og så snakket jeg med denne mammaen på forhånd, og så snakket hun om å servere vafler da. Mm. Og så, jeg husker ikke helt hva jeg sa til henne da, men tydeligvis så misforstod hun meg, så hun hadde tolket det dit henne at jeg ikke tålte gluten. Så kom jeg dit og spørte, ja, da vil jeg ha glutenfri vafler! Stakk, så var det. Ja, det spiser jeg heller ikke. Og, men da følte jeg heller å sitte med barna dine, men jeg er kjempeglad for disse vaflene, da kan dere kose dere. Hvis jeg kan ta en kopp kaffe eller te, eller sånt, så er jeg super happy. Ja. Så er det noe med å stå stødig i det, at det. Og det er noe med at det er lettere på en måte å ramme inn, og bare sånn, sånn er det, enn å prøve å deale, for når skal du deale, når skal du ikke deale, da skaper du egentlig større problem for deg selv. Mm. Da er det ikke tydelighet for deg selv heller, når det gjelder hva. Ok, og siste, sånn, jeg vet det er mange som sitter ute og sliter med dette, og det har jeg også nevnt litt i den der kommende boka mi. Hvis du er da på en avslutning, og så snakker du med noen foreldre der som har med seg masse greier, og du har med deg, hva du har med deg da, fruktspyd? Nei, du har ikke med deg det en gang, ikke sant? Du har med salat. Spiser ikke frukt, nei. Ikke sant? Så blir ikke du sliten av Bente, og så holder du på sånn hele tiden, det blir så strengt. Exakt. Ja. Nei, så igjen så er det at det handler om at jeg gjør det som er strengt at nødvendig for at jeg skal få, altså at resten av mitt liv skal fungere da. Ja. Ikke sant? Så hvis det, altså det er veldig sjeldent det er et problem for meg, men de få gangene jeg opplever at dette er litt sånn litt spes, så er det likevel verdt det for å ha det bra resten av den dagen, og resten av uka, resten av måneden, ikke sant? For det får så store konsekvenser, men det er fordi jeg har en avhengighet. Har man ikke det, så har man en større fleksibilitet, og det er viktig at man forstår at jeg er ikke rigid på vegne av alle, kun på vegne av oss som har en avhengighet, for vi må ta andre hensyn. Mm. Og da tenkte jeg bare en ting, hvis det er rom for å si en ting til om det med avhengighet. Selvfølgelig. Ja, for det er en ting vi ikke har vært inne på, som jeg tenkte kan være nyttig, om at jeg nå har referert flere ganger til dette med blant annet alkohol, for at lytterne skal skjønne mer sammenhengen der. Da. Så er det slik at man deler avhengighet inn i to ulike kategorier. Man har det som kalles inntaksrelatert avhengighet, og det som kalles prosessrelatert avhengighet. Og inntak er jo alt vi kan innta som sukker, alkohol, narkotika, piller, nikotin, koffein, ikke sant? Mm. Prosesser, det er ting vi gjør, som for eksempel overjobbing, overtrening, det kan være sex, det kan være spill med og uten penger. Sitte med telefonen på do. Yes, digitalt dop, ikke sant? Mm. Og så er det slik at dette her kalles da ulike utløp eller uttrykk for avhengighet. Og det forskningen nå sier, er at av de som på en måte har et eller annet utløp for avhengighet, så har man gjerne en sånn cross-addiction, at det er flere utløp samtidig som samvirker. Så det kalles Addiction Interaction Disorder, AID. Og derfor er det så utrolig viktig at man forstår nettopp det at avhengighet er en og samme sak, at det er et belønningssenter, men at man har det som kalles drug of choice. At hos meg så er det åpenbart sukker som har vært det største problemet, men jeg har sårbarhet for å kunne utvikle avhengighet til andre ting, så jeg må være veldig oppmerksom hvis jeg for eksempel trenger avhengighetsskapende medisiner i forbindelse med et medisinsk inngrep, så må jeg være veldig klar over at nå må jeg være veldig vaksom på meg selv, at ikke jeg plutselig får et suge til å ta dette lenger enn det som var tiltenkt, for eksempel. Ikke sant? Mm. Jeg skal ikke begynne med festrøyke, for da kan jeg jo plutselig sitte der og røyke hver dag. Ikke sant? Mm. Men som nevntes da, også det med de som avruses, spesielt for alkohol, men også narkotika, de sitter og spiser store mengder sukker ofte under avrusningen og kommer hjem et nytt problem. Ikke sant. Så derfor så må man skjønne det her sammen, så vi i Frisk uten sukker snakker litt om avhengighet som den helheten det er, og at vi gjør dem oppmerksomme på at hvis du merker nå at du plutselig begynner å shoppe litt mer, eller at du sitter veldig mye med telefonen din, eller du begynner å tippe mer og mer og mer, vær oppmerksom på at du ikke nå bare bytter til et nytt utløp da. Mm. Hvem er vi i Frisk uten sukker da? Er ikke det bare Bente? Ikke sant? Nei, så vi er faktisk et team nå på 6 stykker, og så håper vi at vi skal kunne bli enda flere i løpet av det året her faktisk, og de kommende årene selvfølgelig. Så jeg har en kollega som er klinisk ernæringsfysiolog som jobber på fulltid for meg,
Og så har jeg et team på 3 stykker som jobber med på deltid da, som jobber med å serve våre medlemskap. Mm. Og så har vi en mann som siste på teamet nå, som skal jobbe med salg ut mot bedrifter. Ja, mm. Så flott. Ja, veldig. En viktig jobb. Og boka di heter Sukkerdetox på 14 dager. Og den forrige boka di heter Sukkeravhengig? Spørsmålstegn. Bli frisk uten sukker. Ja. Ja, stemmer. Og begge bøkene får du kjøpt i vanlig bokhandel og nettbokhandel, ikke sant? Det er riktig. Så alle, alle bokhandlere skal ha bøkene etter mat, ja. Ja, det er riktig. Og så har dere kanskje også en hjemmeside. Ja, det er riktig. Dere finner oss på www.friskutensukker.no. Og der finner du blant annet også en litt spennende test med 6 spørsmål som kan kartlegge sannsynligheten for at du har en sukkeravhengighet. Så hvis du lurer på om du kan være blant de, så kan den testen være interessant å ta. Tusen takk for at du var med meg, Bente. Takk for at jeg ble invitert, Gry. Og for jobben du gjør med også å hjelpe alle som sliter med dette her på et også politisk nivå. Veldig bra. Takk for det. Og tusen takk til deg som lyttet til denne episoden. Jeg håper du fant den interessant og nyttig. Og gjorde du det, så blir jeg veldig glad om du støtter podcasten ved å følge den på Spotify og på Apple Podcast-appen eller andre plasser der du liker å lytte til podcast, sånn at du blir oppdatert på den nyeste episoden fra meg til hver tid. Der kan du også legge igjen noen stjerne sånn at den blir synligere på listene. Og så blir jeg strålende glad om du deler episoder som du liker med andre, som du tror kan ha glede og nytte av tema som er løftet frem. Jeg håper du får en strålende veke, og så gleder jeg meg til vi høres igjen i neste veke. Igjen, tusen, tusen takk for at du vil lytte til podcasten min, og alt det andre jeg styrer med, sånn som nå hver 10 år gamle bloggen min, ulike nettkurs, gratis meditasjoner som du kan laste ned, og nettbutikken min finner du på hjemmesiden min, gryhammer.no.